i hoksen. Jeg synes det gøy å spille håndball, fordi ja, det gøy. Og så vi på cup for å vinne, egentlig. Hva er det? Hei, jeg heter August. Jeg kommer fra Krokstadelva. Og jeg synes det veldig moro å spille håndball, fordi vi lærer nytt, og jeg elsker håndball. Og altså, vi på cup for å vinne, da, så klart. Og for alle moro. Bra, gutter. Lykke til. Jeg heter Torius, og spiller laget mitt Frogner mot Vestfossen. Vestfossen. Og vi ligger under, men det kjipt å stå på siden og stå og se på kampen, fordi vi får rødt kort, men neste kamp, da kommer jeg tilbake. Lykke til, Torius. Jeg heter Marius, og jeg fra Ullern. Og jeg spiller håndball blant annet fordi det utrolig gøy, og det en god fysisk aktivitet som ja, holder deg i form. Og det utrolig morsomt med julecup, fordi du spiller cup gjennom julen, da. Og det du holder deg i form i julen også, ikke bare julepølser og kukkefeit. Ja. Hei, jeg heter Sebastian, og jeg 12 år og spiller håndball for Kløfta. Håndball, det skikkelig gøy, fordi da får du god kondis og god trening. Og det veldig morsomt å møte mange venner og ha det skikkelig moro. Og julecupen spesielt morsomt, fordi det ferien, og da har du fri, og da kan du kose deg veldig. Hei, jeg heter Markus Sund og spiller Ferrari. Jeg spiller venstrebekk og midtbekk. Og synes julecupen veldig bra for hele laget. Og vi kan bli kjent med å spille med andre. Ja, jeg heter Even, jeg kommer fra Skjenten. Vi er på julecupen. Det den eneste regelen vi med i år. Jeg spiller venstrebekk, midt, høyrebekk. Jeg synes det veldig bra her. Og morsomt.